Michael Jacksons lege, ja. Ja. Jeg føler at han fikk ikke den straffa han skulle hatt. Nå var ikke jeg der, så jeg skal ikke anklage noen. Men jeg, sånn som jeg ser det, er at når du er lege, om det er for en berømt artist, eller om det er altså et menneske, er et menneske, ikke sant? Michael Jackson er jo et menneske, ikke sant? Og jeg føler at som lege så har du ansvar for pasienten din, som det heter, ikke sant? Når du har en lege, ikke sant? Så er jo du pasienten til den legen, ikke sant? Og du har et ansvar, ikke sant, som lege. Og jeg syns ikke legen til Michael Jackson oppnådde det han skulle gjort. For da hadde jo antageligvis Michael Jackson levd nå. Men han gjør det. Michael Jackson lever jo selvfølgelig gjennom minnene. Men jeg mener at da hadde han ikke gått bort, og da hadde det ikke gått sånn som det hadde gått. Og det er så mange ting med den med den dagen som Michael Jackson gikk bort, da. Den dagen som han legen ikke ringte til ambulansen, og ikke ringte med en gang. Han hadde visst venta 30 minutter før han ringte, og det Hvorfor det? Ikke sant? Det er liksom Du venter ikke, ikke sant? Det burde han visst som lege, ikke sant? Så han skulle tatt bedre vare på Michael Jackson, og det Hadde han gjort det, så hadde Michael Jackson antageligvis vært i live. Og det er Jeg skal ikke anklage noen, for jeg var jo ikke der, men Michael Jacksons lege hadde ansvaret for Michael Jackson, og det ansvaret tok han ikke seriøst. Det tok han ikke alvorlig nok. Og det er helt forferdelig, men jeg ser ikke på Michael Jackson som noe tragisk eller noe sånt. Ikke sant? For det er jo ikke det jeg som er fan, ikke sant? Men det som har skjedd, har jo skjedd, da. Men det, jeg mener at det er viktig å ikke fokusere på det. Men jeg fikk lyst til å ta opp dette i denne videoen, det med legen til Michael Jackson, fordi dessverre så har det jo skjedd, da. Men det er ikke det at jeg nødvendigvis må snakke om akkurat det, men for det er ikke det jeg fokuserer på når det gjelder Michael Jackson, selvfølgelig. Men jeg føler for å ta det opp da i denne videoen. Og jeg syns at han legen skulle hatt livstid, altså. Det er 4 år. Han sona visst ikke de 4 åra uansett. Han sona ikke det han skulle, altså. For å være skyld i at et menneske Jeg tenker jo altså Michael Jackson, ikke sant? En verdensberømt artist, og som har Michael Jackson har forandra livet til så mange mennesker og gjort så mye for så mange gjennom musikken sin, og han har gitt til veldedigheter og sånn. Men jeg tenker jo også på som et menneske, ikke sant? For Michael Jackson er jo et menneske, ikke sant, som sagt. Og det er virkelig virkelig 4 år er virkelig ikke lenge nok, altså. Det er Han skulle hatt livstid, altså. Mener jeg. Det er Som sagt, jeg skal ikke dømme noen, men det jeg veit, selv om jeg ikke er lege, så veit jeg det at man skal ta vare på pasienten sin, ikke sant? Man skal sørge for at den pasienten har det bra, ikke sant? Og at helsa er bra, ikke sant? Og at det er at den pasienten man er lege for, at den pasienten skal ha helsa til den pasienten skal være på topp, da. Jeg fokuserer ikke på det.
når det gjelder Michael Jackson, men når jeg tenker på det, og når jeg hører om det, for det hender at hvis jeg ser en dokumentar om Michael Jackson, så er legen hans nevnt, ikke sant? Og når jeg tenker på den legen, da blir jeg ganske sånn frustrert, altså. Det er å tenke på det, at han faktisk ikke engang sona den straffa han skulle gjort. Det river i meg, altså. Det er virkelig vondt, altså. Jeg blir litt sånn smådårlig når jeg tenker på han, altså. Han burde visst bedre. Når man er lege, så veit man jo hva, ikke sant? Man veit jo hva man skal gjøre, ikke sant? Man er jo lege, ikke sant? Man burde jo vite hva man driver med, ikke sant? Ellers har man ikke noen grunn til å være lege. Så det var det jeg skulle snakke om i denne videoen. Takk til dere som så på.